fryktelig tung måte å ryke på helt mot slutten. Monsterpott av dimensjoner og flush mot flush. Ja, den var litt sur. Sitter du igjen med en følelse at noe kunne egentlig skjedd annerledes på noen som helst måte, eller spiller dette seg selv helt? Jeg synes den spiller seg selv, og jeg synes ikke jeg har gjort noe feil, så det jeg fornøyd med spillet. Det en liten trøst I en litt vanskelig situasjon, at du I hvert fall føler at du har spilt ditt beste spill? Ja. Hvor stor den skuffelsen når man ryker på en femteplass her, selv om det en fantastisk prestasjon? Faktisk ikke så stor. Jeg glad for å komme så langt. Gratulerer, og ikke minst kondolerer med det som en helt fantastisk femteplass, Jonny. Tusen takk.